jeg. Nei. Det var flott på kameraet. Det var ikke det jeg mente. Jeg skulle legge inn skulle laste ned den YouTube-videoen og legge den inn i morgen på redigeringen. Okay. Hei og velkommen til tirsdag. Tirsdag og trening, faktisk. Vi har funnet ut at vi er nødt til å snu en negativ trend, og det er å sette alt for mye i ro, et alt for mye og gjøre alt for lite. Nå skal det sies at vi gjør en hel masse bak kamera og sånt, men i det siste så har vi vært plaget med mer enn vi gidder å anerkjenne. Og vi skulle egentlig ut og trene i dag, men Anne var ute i Jarota her i morges med søpla. Og da så hun en elgku og en kalv som sto oppe på hågen, så vi tør rett og slett ikke gå ut. Nei, ok. Vi skulle egentlig ned og, på moloen og gå, men det er så glatte til veien at det er rett og slett uforsvarlig. Og i motsetning til hvis andre bygde her omkring i Hammerøy, så blir det ikke strødd for mye her, og om noe så blir det strødd alt for lite. Så derfor skal vi trene inn igjen. Men det er vel ikke bare jeg som skal trene? Nei, også jeg må vel være så hiv meg i det og få litt blomløp og brenne litt kalorier her. Ja, men jeg tror kanskje det kan være en lur idé, for at, sånn at vi har jo et veldig tettpakket program i sommer. Ja, vi har i hvert fall planlagt en hel del. Ja, hvis før været og ikke minst biler holder hevd, så. Ja, og helsa. Ja, ikke minst helsa. Nå tror vi å få covid igjen i juni. Ja, det skulle ikke forbøse det. Men da skal du få stå her og trene, og så skal jeg hive meg tilbake på trødmila, og så ses vi opp etter neste prosjekt. Ja. Etter en vel lokket treningsakt nede, så vi kommer oss opp, og hvis vi husker tilbake i tid, så begynte vi med et prosjekt her så fint, den 19.9.2022, som vi skulle fortsette med på mandagen etterpå. Jeg kan trygt si at det har gått noen mandager siden da, men det er vekt. Min vekt, Anders vekt, Samira si, og Ratatas vekt. Så la oss fortsette den trenden i 2023. Så da var sannhetens time kommet. Jørn, 82,0. Anne, 114,4. Samira, 4,6. Ratata, 8,2. Det ser ut som jeg har spist litt for mye julegodt i år. Litt oppgang på oss to mennesker, litt nedgang på en Ratata. Men målsettingen med dette er rett og slett at vi skal begynne å telle kalorier igjen. Og med tanke på det, så har vi et aldri lite gjøremål utenfor husveggene. Vel ute, og før vi begynner med det vi egentlig skal gjøre, så må du gjøre noe annet. Ja, tydeligvis, for her var det pinende glatt på utsiden. Ja, det har regnet, det har vært 1-2 plussgrader, det har vært et par minusgrader, nå er det plussgrader igjen. Dette gjør at innkjørselen blir isglatt. Så isglatt. Folkglatt. Poenget med det da er at det skal bli hakket mindre glatt. Ja, det er vel det som er poenget. Du kan jo også bruke aske fra ovnen hvis du har, så det er krutene skott og strømme. Det er noen IQ-troll som prøver å bruke katsene, men det blir bare skit ut av det. Nei, for det første så har du en tendens at du trekker litt inn i det her, spesielt aske og sånne ting. Bruker du katsene da, så blir det gjørme. Ja, gjørme var noe en ting. Men du kan få også kattpestank i huset mer enn man allerede har. Ja. Du skal jo slå selvfølgelig bruke ren katsand hvis du gjør det. Det går det selvfølgelig også. Altså sånn hvis du bare bruker høyet litt. I hvert fall så skal han Jørn få fortsette å strø bort i han her, så vi slipper å gå på rev. Og således der var boksen tom. Det var den aller siste. Men vi har mer stående i garasjen, så jeg skal ta og putte meg dit og fylle på den og ta med meg i bøtte og sette i gang. For jeg har nemlig en 10-liters bøtte her, og et par sekker til stående baki her. Så jeg skal ta gjerne nå er å faktisk øse over i dette tilfellet. Jeg må kanskje ta ut den plata her også. Du kan være lurt. Nei vel, så ligg der da. Se om du detter noe videre derifra. Hvis du gjør det, så har vi et stort problem. Sånn, nå har jeg fått det fylt på. Strødd litt ekstra, for Anne har plutselig fått en allergi mot is. Nei, Anne er bare livredd for å gå på rav. Ja, det er det vel jeg også, men for svarten. Vi kom fram til at mine sko er glattere enn dine. Og det prosjektet vi skulle til med, det er å fylle opp til fuglene. Den kan kasseres, for den var noe skikkelig drit, for å si det sånn. Og den skal byttes ut med en sånn telsen her. Som man gjør når man lager en ny heimlagerpatent på. Det er jo klart. Jeg klarer jo hvor mye det blir verste materiell. Neppe mer enn kokkelån. Og du har ingen idé. Bare vent til du ser prisen på når jeg skal stå på kjøkkenet.
Jeg tar det igjen på alle de gongene jeg har stått på kjøkkenet. Nei, da må du opplyse om på forhånd. Men da skal du få lov til å henge opp denne greien, og så ses vi inne, for vi har nemlig mer som må gjøres der. Og det er et veldig langtidsprosjekt. Ikke at det, jo, det blir å ta en måneds tid før vi er ferdige med det, men vi skal vise frem hva det er for noe når vi er kommet oss inn og i varmen igjen. Ohoi og hei! Ohoi og hei! Her setter vi. Her setter vi. Ja, vi kan først inkludere, eller bare rett og slett si det, at det står i rosa lampe der, og det er jo i og for seg, er det jeg prøver å si, noe unaturlig. Ja, nei, det er jo veldig søtt. Jo, det er veldig søtt, og det er en sånn ode to Tutti. Ja. Vi hadde en siamesisk pussy som heter Tutti, Frutti, og... hun gikk bort, og, ja. Men i dag er bursdagen hennes. Ja, så vi har de lysene som kan være rosa, de er rosa. Vi sitter her og har på bordet her hver sin blokk. Min blokk er relativt tom for at jeg bare sier at det må du skrive opp. Så, ja. Jeg har nettopp flippet over, jeg har skrevet to sider med ting. Jep. For således å ha oss, hva kan vi lære i tur året som har gått? For vi begynner nemlig snart å nærme oss ett år med vloggedager. Og vi tenkte vi skulle prøve å gjøre litt grann bedre i 2023 enn det vi gjorde i 2022. Mm. Og så langt som vi har sett nå, så skulle ikke det være noe problem. Eller hva? En kvithai. Du og den kvithaien din, ja. Og hvis jeg, nå må jeg, du vet hva jeg må gjøre, nå må jeg greie frem det kleppet, og så må jeg ta og si dette. Hvis du har lyst til å se hva det vi refererer til, her er kleppet. Hvis jeg ser nøye etter her. Der er en usynlig neontetra. Der er en piraya. Hvor var det ned til etter den? Kvithagens beste. Yes! For at tidligere klepp, så Anne stod i ro, ikke sagt et kløyva stekende ord på denne vloggen. Og så plutselig så skulle jeg komme en 15 minutters historie om en kvithag og en neontetra. Nei da, en piraya og en neontetra. Ja, det var det, ja, det var kanskje sånn det var. Da skal hun skyte inn med noe. Ikke hadde hun mikrofon på seg heller, så hun måtte jo pika det og kauka. Vi har et annet klepp, men jeg tror ikke vi har gitt å finne det. Du står inne på rommet, på gammelrommet, og later seg. Altså. Hvis du står helt i ro, så er det ingen som vil se det. Jo, han er, alle ser det der borte, men det er greit nok. Så, sånn er det altså det ser ut her for tida. Rotot, eske, søppel og en hel masse ubrukelige ting som ikke vi har brukt for lenger, som skal gå rett til gis vekk. Eller selges til høysbyden over null. Kom og hent. Men la oss ha et aldri så lite rart klepp på tidlig testing for våres del. Våres første test. Våres aller, aller, aller første test på vloggen. Ja. Ok. En. To. Tre. Jeg vet ikke hva de smaker. Grusomt, sånn på egen hånd. Så er det ikke så ille. Den har vært litt bitter. Jo, ja, så jeg kjenner den jo. Det er ikke det. Så tror jeg oppskalerer styrken på de til 6,5, vil jeg si. Ja. Den var skikkelig potent. Nå tok jeg en god del av frøene, da det er frøene som er skikkelig kraftige. En som var så fornøyd her. Var ikke det steikende bra, så vet ikke jeg. En av de tingene vi har lært, vi skal ikke være så statisk. Så mer sånne ting, og mer rare ting, sånn som vi setter oss her på TV. Juhu! Og ikke nok med det, men jeg har også lært noen klipping på mikrofonen, så jeg kan juhu! Og så kan jeg bare dempe det i editing, og så kan jeg sette og ta det helt med ro, og så blir alt så steikende bra. Var ikke det lurt? Så slipper han å høres veldig monoton og... ja, for at... Velkommen til 68 grader nord. I dag har vi hatt en pizza som vi ikke likte. Takk for at du så på. Hæ? Hva? Hva fabler, mann? Ta nå og si, ta nå og vis den pizzaen. Ta og illustrer noe i det minste. Legg på en animasjon. Nei. Vi kom frem til at vi skal aldri referere til gamle vlogger, og vi skal i hvert fall ikke linke til dem. Og vi skal ikke noensinne tenke noe mer på det. Vi skal ta dem ned på YouTube. For at, Neida. Enkelte ting er ikke enda å ha på YouTube. Jeg må bare beklage for litt resting her, og så Mira skulle ikke pledde. Skal jeg bare zoome inn? Skal du bare zoome inn? Ja, du sa du kunne legge inn klepp og sånn. Hæ? Jeg har ikke sagt.
det her. Nei. Det var bare flott på kameraet, og så skulle jeg legge inn en kutt. Det var ikke det jeg mente. Jeg skulle legge inn et... Skulle laste ned den YouTube-videoen og legge inn i morgen på redigeringen. Ok. Men de har jo allerede sett dette kleppet. De har, dere har allerede sett dette kleppet, det er ikke noe vitt. Vent litt. En, to, tre. Og så gaffla vi. Egentlig så skulle vi ha laget en sånn commentators overlay, nei, creators. Hva er det helt for noe der, Anne, greier når skuespillere setter og kommenterer på seg selv? Men få de, nå blir det, har jeg allerede, har jeg hatt den effekten? Det? Jeg vet jeg brukte tett på 1,5 time på å legge på effekter på det greier. Der kom Anne sin effekt. Dine har allerede vært. Ja, jeg tror det. Men 1,5 time må legge på det effekt. Men altså, det er jobben. Den energien. Vi var så energisk på kamera at det svir rett og slett ennå i turen. Det er helt grusomme greier. Se på det da. Se. Ja, ja. Jeg synes det var ganske bra. Du ser her setter vi liksom og teller frø. Hvor mange frø skal vi tørre oss på? Det er birdside, idiot. Et innu bare. Det er verskelig ikke så farlig. Ja, ikke pakk fingrene i vann. Ja, for at vi hadde pratet om det, så var det et outtake, et klepp jeg har gjort for noe, så egentlig så hengte jeg ikke på grep med noen ting. Men det ble jo inkludert det allikevel. Sånn går det dagene. Sånn går dagene. Nå legger vi inn et klepp, og så ses vi straks. Neste klepp er selvfølgelig også å få is mat. For at... Den døra åpnes frem igjen. Neida, for vi er nødt til å få oss mat. Mat er noe som vi er nødt til å ha. Og i kjent tradisjonsrike stil, når vi sitter og ser på YouTube-videoer der vi ikke åt noe annet enn frossenpizza uansett. Hva kan være bedre enn en frossenpizza? Og, jeg mener sist jeg var her så var det flere frossenpizza enn dette, men tydeligvis ikke. Hvis jeg legger den der og får lukte at selv på seg kjøleskapdøra, fryseskapdøra i dette tilfellet. Så blir det sånn stekene som er ikke bedre. Og selvsagt, så har vi en liten hjelper som er å sprenge føden på oss. Han har også vært her fra dag 1, og er veldig hjelpsom. Og veldig i veien, Ratata. Han, ja, flott. Så det er en setfeng vi gjør nå. Og leverer han frossenpizzaen til Anne. Så, her har du den. Anne? Jeg fikk ikke lov til å lage pizza som ting å lage på bloggen. Hvor svart er hun henne? Jeg skal se om jeg klarer å såke noen fram. Jeg skal legge fram pizzaen her, det er det jeg skal ta her. Så skal jeg se om jeg finner. Nå har jeg vært nede og sett etter henne. Hun er inne på rommet og sett etter henne. Nå synes jeg hører på kjøkken igjen. Så hvis ikke jeg tar veldig mye feil. Der er du! Hva du... Jeg fant jo til slutt. For at her er det ting som foregår. Middag. Middag, hvor du var henne? Gjemte meg. Satt inn i skapet og gjemte meg. Ja vel, greit nok så var det hemmelig. Men uansett. Nei, du var vel ute med søpla. Ja. I hvert fall så er det pizza grandiosa. Ja, hvorfor ikke? Nei, jeg vet ikke. Jeg sa her tidligere at vi satt og så på at vi åt pizza grandiosa for det meste. Vi satt og åt en grusom pizza som vi ikke vet hva er for noe. Så nå har vi begynt på nytt igjen og snakket seg gjennom alt på frysedisken på Spar for å finne ut av hvordan pizza det var vi ikke likte. Sors? I og med at vi var inne på et sånn vanvettig godt spor her på den gamle vloggen, så er grandiosa. Hva er det med den gamle vloggen å gjøre? Hvis man går tilbake og ser, så er det veldig mye frossen pizza. Ja, men ja, vi går tilbake, men ingen annen gjør det. Jo da. Nei. Du vet. Du så at du har gått glipp av en Chromecast. Ja, det kan jo også. Vi kan jo se at vinneren er trukken. Ja da. Vi skal et mat, og så skal vi fortsette å se på YouTube, og så kommer vi tilbake. Således etter en steikernes rar dag. Ja. Mykje latter. Veldig mykje... Rådmeng. Veldig mykje vi aldri mer skal prate om. Så er vi ferdige, i hvert fall. Med alt av dagens idioti bak oss, så sier jeg bare det jeg bruker å si. Ikke sant? Ja. Hvis ikke du har noe mer kataklysmisk til å komme. Nei, men da får dere bra i god natt. Så, ja. Det var noe i den retningen jeg brukte å gjøre det før i tida. God natt. Trivelig at du så på. Ses igjen. Med alt av Joss unna veien, så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.
Og så ble stående seg sånne idioter. Som vanlig. Ok, vi trenger å få raffinert denne metoden litt, tror jeg.